Skal du kjøre greier i første? Ja, jeg må nesten få luftet da. Det synes jeg. Det. God evening, godt folk, og velkommen til byen. Gratulerer medaljen. Ja, ja. Og her er med Rune Larsen og her. Er ikke han fin i klene? Og så den kroppen her. Sier meg, Larsen, er han din? Jeg får si så gamlingen sa da de gjorde narr til alderdommen hans, så sier han at jeg er nett så bjørk, jeg. Stygg i barken, men fin i veden. Ja, og det siste kom forresten vel med. Hans høgste ønske var nemlig å bli kremert. Dette med kremering, da har du greie på, Ivar. Njau. Jeg må bare ta på meg huvud så mye at jeg ser. Njau, kremering, njau. Det er mange som har brent seg på, da. Ja, kona mi og Kari, hun driver jo kattepensjonat hjemme på Alver. Og nå skal hun forsyne meg begynne med kremering til smådyr også. Ja. Da kom enda til en fagmann hjem til oss for å demonstrere en øvn. Men han måtte jeg kjeppjage. Så jeg sa til han, fingrene til fatet din tusse, det er katten som skal i øvnen, ikke jeg. Ja. Ja, nå skulle jeg gjerne tatt et rekve, men da får jo Kenneth Siversen med. Ja. Så jeg skal ta en til min egne, de er nok så sørgelig i deg også. Er du klar, Kalvik? Jeg er klar. Ved brytta i Bergen, da ligger en båt. Så blank, lust og fin at det lyser. Med skikkelig master og pipa med låt. Og mange slags varer kan hyse. Der kjem dampen, gamle dampen. Ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Ja, da var en fin tid da. Så bra. Veldig fint. Ja, det var. Ja, det var fleit. Nå er det særlig.